Hei og velkommen til Viper Place. Mitt navn er Jørn. Og mitt navn er Anne. Yes, i dag har vi en aldri så liten ting for oss som vi tenkte vi skulle ta og undersøke hva det er for noe. Men før vi kommer oss dit så kan vi si det at jeg tror jeg tar og lefsa kameraet over til det. For det at datamaskinen min er ødelig dronje på den gamle siden. Og ja, den nye datamaskinen er på tur i posten. Så om tid og stund så ordner ting seg her. Men frem til da... Frem til da så får jeg kamera, og så ser vi ting fra mitt perspektiv til forandring. Jeg tror det kan være veldig lurt. Da har du kamera. Tusen takk. Jeg vet ikke hvorfor den PC-en vår plutselig fikk et illebefinnes av episke proporsjoner. Men vi kan jo tenke på det mens vi sprenger ut. Husk å lukke døra. Jeg har lukket døra. Ja. Så sprenger vi ned, for vi setter oss opp base at med en sånn feltstasjon, og her har vi en ASL-terminal. Og her fant vi noe som heter Burgle Quests. Ja, det gjorde vi. Og de har vi aldri prøvd, vi aner ikke hva det er for noe. Så derfor så hopper vi inn, og så... Explorer Plankcliff. Ja. Explorer Rake Rock Point. Jaha. Ja. Og... Ja, altså, ta den som du synes er mest interessant. Vi begynner med den øverste. Explorer Plankcliff. Complete trail marker at Plankcliff. Forhåpentligvis så kommer det opp en aldri så liten marker på hvor vi skal henne, for jeg har ikke peiling på hvor det kan være henne, ikke, men jeg ser ikke noe på skjermen. Jeg skal gå inn på mappet på kartet og se. Ja, det var det jeg også gjorde. Hva er det for noe? Jeg har Oak Lab her. Mm. Men jeg har ikke noe videre utover det. Skal vi se. Quests. Nei, jeg ser ingenting her. Det var noe jeg vet litt, det er noe som blenker opp i her, kanskje det er den. Missing Burgle Chip, men det er ikke den. Nei. For det, de har vi gjort. Ja, skal vi se. Her er det bare å lete. Det er det nok, men jeg kan ikke tenke på at det er så steg kan slå en hund. Mens vi leter, så tar vi og legger inn et kutt, og så kommer vi tilbake så snart vi har funnet ut av hvor og hva i all verden det er for noe. Yes. Da kan vi si at vi har funnet ut i tur dette. Ja. Ja. Det var ikke så komplisert. Ja, nei da. Vi googlet det. Yes. Google to the rescue. Og det skal være en planke der borte. Så da har jeg satt opp en waypoint, og så orienterer vi oss, og så sprenger vi imot said waypoint. Jeg tror det kan være eneste valgmuligheten vi har for tida. Ja. Vær er fint, dagen er ung, og vi har plenty med mat og vatten, og ikke minst så har vi utstyret sånn høvel i orden. Ja da. Å si at utstyret er i orden er vel kanskje å overdrive litt, men... Jeg fant en knott. Ja, jeg så det der. I og med at det er jo Anne som har kamera, så får jeg mest bedre å dikke etter og prøve å kopiere det hun gjør. Spreng som om det er noe nytt, som om det er kamera. Jeg spreng etter, jeg prøver å sette føten der du har sett føten, hopp der du hoppet. Altså, egentlig, nå når jeg har kamera, så er det jo du som burde spreng først, og jeg som burde tilte etter før. Nei, det tror jeg virkelig ikke. Så det er ikke noen mur her, hva? Det bruker å være mur. Her er en pølse, og her er en pølse. Denne husker jeg fra når jeg var alene i verden. Her er en edderkopp i nærheten. Ja, la oss styre vel klar unna den. Ja. Er det også høyt nede på enkelte plasser? Nei, det var ikke så høyt nede likevel. Her er også en planke jeg regner med, og det er oppå denne vi skal, for det er oppå der den markøren min står. Ha, jeg ser det. Her var det jo egentlig ganske så nytt. Jeg kan ikke si at jeg har vært her før. Jeg tror vi var ganske tidlig i serien. Var vi det? Ja, vi gikk forbi her på tur til hacken. Ha. For her er rustende spiker. Ah, det var her de små edderkoppene bodde. Ja, det stemmer. Vi hadde rustende spiker. Vi har jo også et eller annet slags rart insekt etter oss. En larve. Blir vi jo klare å ta den, eller blir vi jo døy? Nei, jeg tror vi klarer å ta den. Vi tar den. Nei, du kom hit inn. Ja, ser du, da ble han redd. Han ble skeptisk til hele prosessen med å døy. Hæ, jeg tok han. Han ble det. Jeg sprang etter han, og så tok han. Ja, jo. Jeg ser også at vi ikke kan hugge deg spikeren, for i hvert fall ikke jeg med, for du har vel en litt høyere. Skal vi se hva vi har her? Level øks eller hammer, hva det er for noe? Jeg tror ikke jeg blir klar da, for jeg trenger level 3. Ah. Men, jeg ser her.
Her står det noe. Hva det er for noe? Det er en trail marker. Vi trenger en sprig og et cloverleaf. Sprig har jeg. Hvis jeg pakker deg inn, så trenger vi da et cloverleaf. Cloverleaf. Ja, men det var ikke så langt unna, for jeg så noen rett ned før her. Så tar jeg apostlenes haster fatt, og så sprenger jeg ned. Og så, hoi, jobb. Og så høgger vi, i vilja. Ja, jeg høyde da der. Sånn. Sånn. Her er også... Satsa på at det ikke kommer edderkoppa. Nei, det er en galvanisert spiker også. Jo, jo, jo. Kan du ha mer i den? Nei, men jeg kunne hoppe opp på den og få et litt bedre oversøkt bilde. Jeg ser at du blir angrepet av en rød liten tater. En midd. Jeg tok han. Nei. Sånn, så nå har vi gjort det. That's it? That's it. Det var egentlig ganske greit. Hvorfor det? Får vi den opp nå på kartet, da, som er poeng her? Så den vi stående ser, for er vi jo alltid... Jeg ser den ikke på kartet, jeg ser oss på kartet. Jeg lurer på, kan dere sette custom marker, og så... Ja, hvis... Her er Maurin her. Er du inne i kartet nå, eller? Jeg er inne på den her. Planke. Sånn sett... Og så... Anne er helt på her, og jeg vet ikke hva hun gjør for noe, men... Og så trykker vi på map, og så teknisk sett så skal... Hvis vi flotter oss herifra, så skal den stå her. Sånn at man ser det på kartet. Ja, det var det jeg tenkte. Ok, der var egentlig ganske så smart. Japp. Og så er det et gult bilde av en mur der, som heter Planke. Ja, jeg ser. Aha! Det var egentlig veldig smart, for at vi... Vi kan bygge sånne selv. Kan vi det? Ja. Ja, for vi driver på å gå oss bort i hytt og kav. Det er der vi er. Åja. Men før du står og bygger en sånn, for vi har jo en her. Var det ikke en burgelquest til hjemme? Jo da. Skal vi bare ta den også? Ja, vi gjør det. Hvis den var like lett, så dette jeg tenkte på. Ja, det høres ut som en veldig god forhånd. Så skal vi da ta spreng hjemme, eller skal vi legge inn et kutt, og så ses vi med SL-maskinen? Det kan vi ta her. Vi legger inn et kutt. Da vi kommer oss tilbake, og jeg var inne og kikket på den maskinen her. Ja. Så da er det bare at du kommer deg til og får sett på den, gjennom at det er du som har kamera i dag. Ja. Da tror jeg vi tar den Explorer Rake Rock Point. Complete trail marker at Rake Rock Point. Ja, ja, ja. Altså, det hørtes egentlig ganske så bra ut. Ja. Ikke for at du vet hva jeg svarte det er for noe, og eller hvor den er henne. Skal vi se. Jeg har tatt en Ingrid Espelid, og så har jeg juksa litt, og så har jeg googlet det. Flotte greier. Her ligger det i rivet. Der skal det være. Og med her og der så mener jeg selvfølgelig på kartet jeg nettopp oppe på skjermen. Ja, så lenge du har satt en marker der, så springer jeg bare etter det. Og så er det da å gjøre det som vi vanligvis gjør, og det er å russele i den retningen som oppdraget vårt er i. Ja, og det kan på mange måter være veldig trivelig, spesielt når været er så fint som det er nå. Ja, heldigvis er det stort sett bestandig fin vær her. Ja, det er en ting med dette spillet her, men jeg går ut ifra at det har noe med vanskelighetsgraden å gjøre, at jeg ikke skulle gjøre det for lettvint, men det regner aldri her, så du må få det sammenlige døggdråper. Så jeg går ut ifra at, for hvis det hadde regnet, vet du, så hadde du kunne ha det en sånn regnkollektor, noe sånt. Men det vil jeg liksom ha... Defeater hele poenget med det, samme døggdråper. Jeg tror også man var nødt til å sette inn og vente hele dagen, da, for vi er så små at regndråper har vært et problem. Du har faktisk et poeng der. At jeg vet ikke, et litt grann. At man har druknet igjen. Jeg må pike at jeg drekker vatten. Ja, jeg også. Ikke bruke en bandasje, men drekk vatten. Sånn. Skal vi se. Og der ser jeg i hvert fall i rivet. Jo, jeg ser det. I Sverige. Ja. Så er det bare å komme seg opp på den steinen, regner jeg med. Du skal opp på den riva? Du skal opp på den steinen. Jeg har en mest tanke om at for å komme deg opp på den, så må du helt sikkert klatre over handtaket. Nei, jeg ser ut som jeg går an til å klatre opp på siden. Ja, jeg ser det. Jeg ser også at det er røde små. Midd. Midd er det. Det var... to stykker som gikk til angrep på meg. Ja, er det pika det flere som de får gå til angrep på meg? Ja. De er små, men de er mange. Og så er de aggressive. Og de er ganske smart også. Det var en gang vi var ute og gikk, og så var det en som
Ja, kom denne veien, her er det trygt og fint og flott. Mm-hmm. Ja, og så lukket han det opp i stry. Ja, og så plutselig så var det 10 ut av det. Hva var det? Det var jeg som skulle ta en AFED, og så kom du strengende i veien. Hæ? For da hadde du skjønnet at det er jo det som er korrekt her. Jeg kommer opp, Forsiktig med den, ja. Det var en superinfektet etter andre. Ja, jeg så det. Stay away! Stay away? Du vet at jeg aldri driver på å stay away, da. Slutt å ta med! Krepp! Jeg trenger en bandasje til. En bandasje? Da tar jeg vannflaske. Hvis du datter om å døre oppå der. Nei, det er ikke om å døre oppå her. Jeg holder på å datte ned herifra. Jeg så det der. For du vet at... vi er ikke så interessert i hvordan og hva slags insekter det egentlig er. Det vi er interessert i å ta livet av den der. Den spøtta! Den lille der? Ja. Jeg ser det der. Hva det er for noe? Jeg vet ikke, men... Prøv noe eksene. Ladybuggen også. Jeg lurer på om at kanskje vi har tatt oss vann over høyet igjen. For de ladybuggene skal jo være rolig av natur. Fikk du skannet den? Jeg fikk skannet den. Men de var jo bare... Jeg mangler utstyr til å ta den siste der, da. Den siste, den lille der, hadde du fått skannet den lille? På å bygge den ferdig der, så skulle du løse på den der. Ok. Nøp. For at... Jeg vet ikke hvor... Den infisert midd. Er det der det? Og de er tydeligvis veldig mye sterkere enn vanlige, gjennomsnittlige midder. Men jeg kan jo også rime veldig trygt, så vi klarer ikke å ta en ladybug når den ikke er infektet. Nei, men hvis jeg klarer å holde den opp, klarer du å gå og bygge ferdig den trailmarken oppå der? Jeg tror ikke jeg har nok til å bygge. Hva som mangler her? Vi mangler to sprigger. Jeg skal se hva jeg har, hvis du klarer å holde den udyrene. Det mangler også to sprigger. Jeg sprenger ned og henter en sprig. Eller to. Ja. Mens du gjør, prøver å... Ja, du har med deg sånn pile. Ja. Det har for så vidt jeg også, når jeg tenker meg. Jeg må bare... For her er mitt. Og jeg kan fortelle meg en gang at de er knallhard. Hva er det med dette spillet som gjør det så vanskelig og komplisert? Jeg er ikke sikker, men... Ikke heller, men jeg har funnet en sprig. Jeg trenger to. Nei, jeg fikk to i turen. Ok, nei, men da er vi bare... Men i tiden så står jeg og skyter en infisert midd som er... stinbesett og spøtt på meg. Ja, jeg har fått det jeg trenger. For jeg fikk to sprigger i tur. En sprig. Du har hvordan... sikkert en stor sprig. Jeg er ikke helt sikker på hvordan det er de... Jeg klarte å ta en infisert midd. Så det er et snart sammen for det. Flott. Bare du ta... Jeg driver på snart så mye pile som jeg klarer her. Sånn. Det var god utsikt oppe her. Det skal de ha, men... La oss ikke tenke på utsikt. Stå linger. Nei. La oss spreng hjem. Ja. Eller et eller annet. Men de her questene var egentlig ganske raske å gjøre. Ja, veldig, veldig greie. Men denne Marihola der... Den var knallhard, ja. Ja. Jeg er ikke sikker på hva vi egentlig trenger for slags utstyr for å klare å ta de marihønene sånn til vanlige, altså når de er bare vanlige marihønene. Jeg lurer på om det vi trenger er skjold og rett og slett bare oppgradert de her rustningene våre. Så da. Ja, vi har pratet lenge om å få det gjort. Problemet med å få det gjort er rett og slett at det er absolutt alt for mye resources som trengs. Ja. Hvor er sprengene, vet du? Jeg fant en pil her nede. Nei. Jeg har jo satt opp en sånn waymarker point thing. Ja. Men vet du hva jeg tror? Ja, nei. Jeg tror jeg så noe nede her, noe... Noe skummelt? Ja, jeg vet ikke om det er så skummelt at det gjør noe, men... Kom igjen nå. Her er en infisert knott. Sånne whetstones og sånne... Men, ja, brittle whetstone. Ja, for det trenger vi til etter i randet. Det var en infisert knott der, med tanke på hvordan de andre infiserte skapningene var, så tror vi droppet det. Nå, jeg ser at det er et helseplass av midd, og de har en detection radius på 6 kilometer.
som sier en hel del i det spillet for selv dere. For er det centimeter, det regnes inn. For slutt å gnege på meg, jeg har aldri tillatt gnegging. Hva du, hei du, hva jeg nettopp fortalte, jeg sa ikke jeg... Jo, det sa jeg. Men er det flere av dere? Ja, her oppe. Hører de? Ja, de her, de er høylytt. Ja, de er det. Jeg er ikke sikker på hvor... Nå kan si at man blir nervøs. Stiller inn lyder og alt mulig sånt i spillet, men... den waypointen du har satt på kartet, hva det er til? Det var til der vi skulle... Ok, der vi har vår? Ja. Okay. Så nå skal vi home sour home. Yes. Ja, for det er ingenting søtt med det huset. Nei. Du kan jo bruke en fakkel hvis det er mørkt. Ja, skulle ikke sånn. Jeg vet at YouTube har en tendens å render ting veldig mørkt. Ja, skulle ikke. Og sepp sprenger liksom. Spartan... Det er enda flere midd. Ja, for vi har hatt med en hula som går inn gjennom der. Men du prater noe om en sånn... Kan dere slutt å gnegg? Dere har ikke tillatelse. Nei betyr nei. Jeg var bokstavlig talt helt så fuk fra frøvene på meg i sted. En midd? Ja. Men du prater om noe sånn brittle whetstone. Ja, men det var nedi sånn gasskløft med infiserte knott og utrivelige ting. Så vi, til det så trenger vi gassmaske. Ja. Det vi trenger. Ok, men da har vi noe å jobbe imot. Ja, så nå tar vi og spreng hjem. Nei, jeg har en sånn her gnager etter meg. Enda en midd. Ja. Men vi trenger de, altså det er ikke bare dumt. Nei. Det er det ikke. Nå, men jeg tror vi legger inn enda et kutt. Og så er vi kaka på henne. Og så kaka vi på henne når det blir dagsløs. Det hørtes ut som en lur idé. En ny dag, en ny dollar, er det ikke det de bruker å si? Ja. Jep. Her er vi klar. Her er vi klar. Da sprenger vi bare ut. Vi har et, vi har drukket, vi har gjort oss klar til dagen. Ja. Vi har tatt morgengymnastikken. Ja, så nå er jeg bare å sprenge ned og hoppe på SL-maskinen igjen. Og der er det tre nye Bruggle-quester. Juhu! Er noen av de som ser lett og spennende ut? Som er ikke skummel og farlig. Lager Red Ant Clump. Den hørtes kanskje litt vel lett ut. Ok. Chipsleuth, Grave Robbery. Find the Grave Robbery Burgle Chip. Den hørtes farlig ut. Men vi får... Bare plukke du som er inne og ser. Altså, vi kan jo begynne med å se... du kan jo gå inn... Er det mye som skal telle for å lage en sånn Red Ant Club? Vi kan gå på Craften og se. Jeg kan gå inn og kikke mens du står der og mokler. Vi trenger da å jakte på røde maur. Det var Red Ant Club da, altså. Ja. Skal vi se Red Ant Club, den trenger vi Red Ant Parts til, det har vi Crude Rope 2, det har vi Red Ant Mandibles, det har vi. Vi har nok til å lage ei. Ja, da aksepterer vi den. Og så lager jeg bare den. Eller skal du komme og lage den gjør sånn av kamera? Jeg kan komme og lage, og du er inne. Ja. Måtte ikke inn for å lage den. Jeg må faktisk på den der han. Her er han, Carl. Ja. Altså, hvorfor kan jeg ikke... Jeg vet ikke hvorfor du ikke kan. For at jeg tråkket på... jeg tråkket på E i stedet for C. Nei, C i stedet for E. Sånn? Ja, altså... Og da er vi laget. Og så er vi glad og fornøyd. Og så har vi fått 250 raw science. Og en quest til hun har gjort. Ja. Og så legger vi den da tilbake i våpenkista i lag med de... Et hestlas av piler å lage. Ja, vi har nemlig en våpenkiste nå. Og så sprenger vi ut. Aha. Og så sprenger vi på SL-maskinen. Og så låter vi den. Og så aphid slippers. Aphid slippers? Ja. Hva som er galt med Adidas flippers? Jeg vet ikke, men vi tar grave robbery. Ok. Så håper vi at du vet hvor og hva vi skal med deg. Neppe. Jeg vil tippe nødt til å google igjen. Du, det er jeg også sikker på. Skal vi legge inn et kutt, og så googler vi, og så er vi tilbake? Yes. Bittelite grann googling senere, og så har du fasiten på alle verdens problemer og sånt. Ja. Først så må vi utstyre oss med våpen. Ja. Og så er vi nødt til å finne en mørtue. Ja, vi vet vel sånn cirka hvor en mørtue er. Jeg skal være rett bort her, for vi må lage oss ant armor, og til da så trenger vi mørdeler. Hel masse mørdeler. Men du vet at de her mørene er ganske så... Røde mør. Ja, de er ikke noe... Altså, de er ganske så harde å ta. Egentlig ikke. Jo. Nei. Det er mange av de. La være å ta... Der står en. Ja, der står en.
Ja. Ja, du ser den nu. Där nu nu dör han. Ja. Okay, ja, och det är ju sånt. NATO. Ja, för att det är så komplicerat att det är gör är det att jag angrips när vi vill små gröna ting. Aphids. Och ja, det är ju små gröna, ja, aphids. Och så ja. De svarta. Och så där har vi en. Ja, här. Det är en sån. Det var en soldatmör, ja. Ja, som är efter det nu. Jag har flera soldatmör att ta med. Du måste gärna komma och hjälpa oss till, alltså. Nej, så jag tänkte, är det de vi ska ta? Ja. Nej, jag tror vi ska ta sån här... Rödmör. Ja, vanliga mör. Men inte soldatmör. Jag gör det också. Varför det? För det är röd de också. Ja, det vet jag. Men du skjønner att... Jeg blir jo da at du må dø snart. Nei da. Jo, det vet jo ikke du noe om. Ja, kanskje du vet det, men du vet det ikke. Jeg var her også. Jeg trenger å bruke en bandasje. Er det jo flere? Ikke. Hvor mange mør trenger vi? Jeg vet ikke, du som vet alt. Jeg har ikke sjekket hvor mange deler vi trenger. Jeg vet at vi trenger en del ut av det. Du vet at når du skulle gjøre dette forberedelsene mellom episoderne, så... Ja, hvis vi trekker oss litt tilbake nå, så ser de oss ikke. Tror du? Rett, og så der, og så Red Ant Helmet. Der trenger vi en av de, og tre av de, og så det som skjer er at du andre spekulerer noe helt forferdelig. Vi trenger egentlig ikke så veldig mye. Vi trenger 9. Nei, vi trenger 6. Det er 12. Ja. Pluss 10, det er 22. Pluss 6. Det er 28. Vi trenger 28 Red End Parts. Jeg har 9. Jeg skal se om jeg har noe. Jeg har 2. Vi trenger et part her. Det var det jeg var. Jeg er styggelig redd for. Skal vi... Vent litt, hvor du er han? Du er ikke der. Du er der. Det er her. Jeg har funnet. Inni graset. Hvordan står det til med helsa din før vi begynner? Den er rundt om 60%, så jeg tar med en bandasje. Mens du gjør det, så loffer jeg i denne retningen her, så ser jeg en og annen streifmur. Ja. Det kan jo være lurt. Kanskje jeg klarer å ta en streifmur alene. Jeg er rett bakom da. Ja. Vent litt. De driver på å angripe på en... Flott. Nei. Ja, for at ladybuggen gjør sånn. Ja, de holder i hvert fall opptatt, mens jeg tar og... Nå har poket på en helsikkes ladybug. Sånn at nå har jeg bare gjort det. Nei, da leder bare nesten tar mun. Nei, jeg kom borti. Sånn at jeg har drept, ikke drept den, men... den gikk jeg til oss lenger. Nei, bra det da. Se da, gå og samle opp munen den tar. Ja, jeg ser det der. Det var jo praktisk. Ja, faktisk. Jeg hadde sett for meg at dette skulle være langt mer komplisert og farlig. Og jeg har nå 3... Sånne her murdeler. Jeg lurer på om vi kanskje trenger flere. Jeg har 16. Så da har vi 19. Noe sånt. Der er, 17, 18, her er det 19. Sånn... Dette, vi har ganske nøyaktig det. Jeg måtte betale på hånden her. Jeg vet jo om vi har noe hjemme. Der er murtel. Helt på siden skal jeg springe hjem og se. Du skal deg, ja. Det var jo bare et forslag. Og så blir det... Øksa var veldig effektiv på dine hånd. Ja, ok. Jeg skulle se, har jeg noe mer? Nei, jeg har fortsatt på E3, så jeg trodde det var du som snafset den. Her er en... jeg så en streifmør borti her denne plass. Det var sikkert ennå. Neida, der er en tær. Nei. Vi er ikke så langt unna i murtuen, jo sånn. Nei, og det er der de bor. Ja. Og du trenger aldri å være redd for å drepe mør i dette spillet, for det at der er nok av de, tror vi, og de er ikke på UNESCOs i verdensarvliste, og er det noen slags utrydningstru av dyre arter. Så det her er bare, altså når jeg bestiller sånn, så er det for at jeg driver på, da er jeg opptatt, da er jeg i dyr konsentrasjon. Og da har vi et helmør. Nå har jeg 20, vi går hjem for å skuva. Der er et helmør. Nei, vent litt, skal du ha de her delene som jeg har? Sånn. Og så spreng. Utav, men, ja, jeg vet det. For det var giftig gass der. Ja. Men skal du ha de delene som jeg har, sånn at vi får konsolidert det? Ja. Kan vi se. Da går jeg på inventoriet igjen, og så tar jeg og trykker på de, og så tar jeg og...
set to drop og to drop og sånn, og close, og absolutt alltid er bare velstand, så kan du plukke det opp. Og ja. Så, hvor mange har du nå? 24. 24, var det mange vi trengte? 28. Så, men jeg tror vi har noen hjemme også. Ja, men dette med å ha tru og alt mulig sånt. Jeg tar og sprenger hjem, for jeg har ikke plass til mer. Her er jeg i Mørtel. Ok, men jeg har plass. Her er jeg i Mørtel, ja, ja. Hjemover. Jeg er på tur, du tror meg. Jeg har aldri langt alt om det. Nei, nei. Nei, jeg har ikke noe. Jeg har ikke noen tvil på det. Nei, ja, det kan du se. For det at... hvor du ser den mølen her? Den får her å sysle. Der. Ja, jeg ser en mør. Det er en knøttlite mør. Nei, vent nå, jeg skal ta den. Jeg skal se hvor sterk jeg er. Slutt, og hva du skal gjøre her for? Ja, ta den, ja. Nei, du. Nei, det var med. Jeg klarer ikke å ta den. Hva er den jeg er så redd for? Slutt å spreng. Angrip meg nå bare det... Nei, og så, ok, så tre. Glem det. Jeg har ikke lyst til å leke med den allikevel. For at du har rett tatt med Mørtua der. Ja, jeg så det. Nei, men, jeg er glad for å ta andre kamera i dag. Skjønner du? Ja, de der kan han, de kan jeg også ta kan, angrip. Jeg tror inventoren min var full. De er etter meg. Skjønner, bare spreng. Altså, den beste måten å overleve i en kamp på, spreng i motsatt retning av der kampen er. Spreng hjem! Yep. Jeg tror jeg har fått... opp trappa. Er det opp trappa vi skal? Ja, vi skal inn. For å lage det her, så må jeg stemme, vi spreng hit. Og så kan vi begynne å kraft. Ja. Og mens du står og krafter, så skal jeg finne meg en rolig, stille plass i huset og stå og få kvilepulsen min tilbake, det jeg tror. For jeg blir noe stresset ut i de her intense kampscenen. Ja, det er jeg blir. Nå har jeg laget to og sånn her, og så laget vi to og sånn her. Og så laget vi... Jeg trenger litt mer crude rope. Du trenger litt? Crude rope. Jeg tror du har det fullt på inventaringen, for det kommer tytende ut. Det kommer blandes ut. Ja. Hvor vi er av de her svære tingene der i utgangspunktet på, det vet jeg ikke. Ikke heller. Men vi... Hvor har det vært tøvet mitt? Ja, det ligger oppe på arbeidsbanken. Nob. Sånn. Og så springer vi bort hit. Det er mulig at det har vært lagt der. Så i hvert fall så beklager jeg det ikke dit jeg skulle. Går vi dit, og så legger vi ut en sånn, og en sånn. Nå ligger der rustning til det i den kista. Dratt opp med det. Ok, i her? Ja. Flotte greier, skal vi se. F. Da tar jeg og snafser de tre delene der, går sånn, og så... Er det fortsatt usvar kameraet må jeg huske på, ja. Men jeg går på inventorien, og så ekvipper jeg den bare der. Ja, og så går jeg og hiver fra meg her. For ja. Inventorien min er som sagt full. Jeg har noe utforsk. Ja. Jeg går også ut ifra at de herrene... Ekornrustningen går vi og legger pent og pyntelig i den kista. Jeg har lagt den i den kista der du hadde lagt pilen. Ja. Jeg vil bare la Mett i den lille boksen at med, og så sprenger jeg ned, og så sprenger vi på resource analyseren, og så tar vi og analyserer en larva i part. Ja. Jeg skal se om at jeg har noe å analysere også. Jeg tror ikke det. Jo da, jeg har en fungal growth. Ja. Er det flere uses igjen? Ja da, jeg har bare brukt den. Ok, men nå kan vi lage noe spennende, så vi kan lage noe for et larva blade. Er det våpen? Ja. Yep. Kanskje det er enda mer kraftig enn det vi har. Larva blade. Det er raskt. Da tar du og analyserer det her. Ja. Ser om vi får opp noe. Ja, vi fikk opp en hel masse sånn støfte pyntegjenstander. Infekta. Yes, det har vi egentlig ikke så veldig mye bruk, for vi har ikke kommet oss dit i spillet at vi har tid til å drive på og pynte og alt mulig sånt. Nei. Men vi er kommet oss dit i episoden at vi begynner å slippe opp for tid, for således å få AC-styrt det som skulle i denne episoden, er vi vel mer eller mindre ferdig med. Så jeg lurer på om at ikke dette er en fantastisk flott plass å legge inn et kutt til neste episode. Ja.
Det tror jeg. Hvis du har lyst til å se mer i tur våres evigvarende eventyr i Grounded, pass på å følge med på mandag, onsdag og fredag klokka 18.00, så blir det lagt opp nye episoder. Med tid og stund, og jeg får mer datakraft her, så kommer det også andre spill. Jeg vet at Anne har et solospill, så hun er nok så ivrig på å få komme seg i gang med. Ja, ja, ja. Så det kommer mye på kanalen. Men frem til alt det her kommer opp, så kan du som sagt se mandag, onsdag og fredag klokka 18.00 på Grounded. Frem til da, så sier vi bare takk for at du så på, og vi ses i neste episode.